Java er blitt kalt Norges nye studiomafia fordi de er så flittig benyttet som studiomusikere på andre folks plateinnspillinger. Men denne gruppa med utspring i Sogn og Fjordane har også sin egen identitet, noe de har fått vist gjennom to LP'er. I kveld skal vi møte dem både som backingband for andre artister og som seg selv.